og spises sin mat når den ligger i pakke og ikke på fat. Den øverste skiven var med syltetøy. Det satt fast på papiret som med vinden fløy. Så skulle jeg starte med nummer to, men den var spist fra før, fordi den var så god. I to halve hadde jeg delt skive tre. Da den ene var spist, var den andre falt ned. Den fjerde var med majones og tomat. Majonesen var klemt ut, tomaten var flat. Den osten jeg hadde på skiven til sist, satt fast under den forrige som jeg hadde spist. Huler i busk, nei det er ikke morsomt å spise sin mat når den ligger i pakker.